prate om. Først vil Oskar Dybedal si noen ord om hva arbeidsgruppa for nyorientering er, hvem vi er og hva vi driver med. Veldig kort. Takk for det. Vi har jo hatt, som kanskje noen av dere vet i hvert fall, så har vi hatt en del, så er det ikke vårt første møte. Vi begynte med å fokusere på arbeidslivets utfordring, der vi hadde innledninger fra leder i Oslo LO, Roy Pedersen, og Asbjørn Wahl fra Velferdsstaten. Og så har vi hatt møter om sikkerhetspolitikk med Ola Tellesbø, blant annet, og så har vi hatt møter om landbrukspolitikk med Sven Arne Lied, som jeg tror kanskje var for de som var på det møtet, har inntrykk av å være blant Norges fremste eksperter på landbruk. Og siden vi har valgt et så mystisk og kryptisk navn som arbeidsgruppa for nyorientering, så er jeg nødt liksom foran hvert møte å si litt om hvem vi er og hva vi er og hva vi driver med. Fordi det er ikke tilfeldig at vi holder møter, at vi har møter om ulike temaer på en regelmessig basis, for vi har et politisk prosjekt vi driver med. Det er en del av en mer overordnet prosess, det vi kaller en politisk nyorientering. Og det jeg fikk for seg med å gjøre, og vanligvis gjør, er å liksom redegjøre for kort for prinsippene bak den der prosessen vi prøver å drive med, som ikke har funket ganske bra. Og det er, enkelt sagt, så tar vi utgangspunkt i et par ganske enkle prinsipper. For det første, at de politiske skillelinjene mellom partiene i dag ikke gir uttrykk for de viktigste politiske skillelinjene i befolkningen. Og for det andre, at landet på grunn av det går i en retning som ikke er helt optimal på noen måte. Det er en abstrakt måte å si det på, og derfor så har vi på bakgrunn av det så prøver vi å gripe fatt i noen problemområder som er viktige for store deler av befolkningen, men som ikke oppfattes som problemer av vår politiske ledelse på Stortinget. Og da, i anledning til det møtet her, kan jeg nevne et par eksempler som vi synes er viktige. For det første, Norges deltakelse i internasjonale kriger er ukontroversiell på det norske Stortinget. Men ganske mye mer kontroversiell i det norske befolkningen. For eksempel så hadde Libya-krigen støtte fra ikke nok halvparten av den norske befolkningen, men en liksom forent støtte blant et helhetlig storting. Og det synes vi at kanskje tyder på at det er noe rart med den politiske konsensusen i Norge i dag blant politikere og sammensetningen av Stortinget. Og for andre så mener vi at da kan man spørre på bakgrunn av det her om den politiske konsensusen på Stortinget virkelig fører en politikk som er i tråd med Norges utenrikspolitiske og sikkerhetspolitiske interesser. Er det for eksempel fornuftig at et lite land, et lite oljeproduserende land, som det Norge er, bidrar til å svekke norsk, svekke en internasjonal folkerett? Er det noe vi er tjent med, eller burde vi innrette oss i en annen retning? Og på lignende måter, ved å stille det politiske spørsmålet på den samme måten, så har vi forsøkt å diskutere spørsmål som arbeidsliv, landbruk og overnasjonale avtaler i ØS. Og jeg skal ikke gå inn på alle våre diskusjoner om de her spørsmålene, men bare liksom gi et innblikk i hvordan vi tenker om de spørsmålene her, hvorfor vi angriper de ulike problemstillingene. Så det er nettopp det, den merkelige politiske situasjonen vi er i dag, hvor det er mange skillelinjer i befolkningen som ikke fanges opp av partiene. Og nettopp derfor så tror vi at det er mulig å kanskje samle en bevegelse rundt et par sånne nøkkelspørsmål som overskrider ikke bare partier, men også skille høyre-venstre. Det er kort sagt vår måte å tenke politikk på. Det er derfor vi arrangerer møtet som det er, og derfor er vi også veldig glad for å kunne ha et møte om sikkerhetspolitikk, da, særlig med en gang. Takk, Oskar. Vi har også laget et program, men det skal vi snakke om etter møtet. Nå gir vi ordet til innlederne.
Og jeg ber om at hver innleder presenterer seg selv før innledninga, kanskje med unntak av deg, Johan Galtung. Større ord, det ikke skal være så nødvendig. Takk. Jeg gir ordet først til Johan Galtung, og så til Erik Øverland, og så til Anders Skjellebust. Takk skal du ha. Nå må jeg bare spørre, kan jeg få en 30 minutter? Er det ok? Ja, fint. Jeg er liksom programmert som professor til 45, men jeg skal prøve å kutte ned. Ok, jeg har en interessant dag i Norge i dag. Jeg har altså sluppet to bøker. En som heter Syv veier til lykke, som er skrevet for vanlige mennesker. Så er det en tung samfunnsvitenskapelig bok som heter A Theory of Civilization. Jeg er ikke feldigvis tilgjengelig på bordet i bakgrunnen der, men en del av det. Så det er ikke helt umulig at jeg kanskje kommer til å nevne noen av dem etter hvert. Det som jeg skal snakke om er altså veier til indre og ytre sikkerhet, og jeg anser to hovedtrusler for den indre og en for den ytre. Jeg skal slippe katten ut av sekken med en gang. De to hovedtruslene for den indre er en enorm ensomhet i den norske befolkningen, spesielt eldre. Og hovedtrussel nummer to er at Norge er i ferd med å forsvinne, i den forstand at det på den ene side suges opp av det europeiske samarbeidet, på den andre side at jobber på toppen av samfunnet overtas av svensker og på bunnen av muslimer, og at nordmennene i midten er uføretrygdet. Dette er en bitte liten tanke overdrevet, men jeg ser det slik at de tendensene kommer til å fortsette, og at de er sterke. Det som oppløses er da ikke bare den utvidede familien, men nærfamilien. Med de enorme skilsmissefrekvenser, la oss nå si at vi snakker om ting som 50%. Men jeg er enda mer opptatt av skilsmissen mellom foreldre og barn, og mellom søsken. Jeg kommer tilbake til dette. Jeg skal bare nevne fort hva den ytre er. Jeg tror den ytre trussel og den ytre vanskelighet kan gjøres ved å rydde opp i vårt fascistiske forhold til Russland. Vårt rasistiske forhold til hvordan vi betrakter Russland. Eller som det heter på Arbeiderpartiet norsk, russera. Når russera kommer, er noe jeg har hørt ca. 3,5 millioner ganger i løpet av de årene jeg har levd, og det er etter hvert 83 år, som jeg har hørt ganske mange ganger. Skjønner godt at man er redd for det, for Tore Hund angrep altså Russland i 950 cirka. Så det er jo da helt klart at man hadde ingen grunn til å tilgi Russland for at det lot seg angripe. Og det er helt klart at når det blir angrepet, så er man litt engstelig for et gjenangrep. Men å holde den retten 1000 år er litt overdrevet. Nå tror jeg at det ligger i noe litt annet. Jeg prøvde å komme litt inn på norsk dypkultur. Og min erfaring er at den vanlige norske måte å se på kartet på, er at man deler det inn, helt fornuftig etter kompassretninger, med øst, vest, syd og nord. Øst er ille. Det er fare. Sverige ligger østover. Syd er blandet. Vest er bra. Sydvest er ikke så bra. Det er bodegosen. Spansktalende ofte. Nord er det beste, for der er vi. Det er da nok så stor selvfølge at det som ligger nord for Norge selvfølgelig er vårt. Det er riktignok ikke det som står i Svalbardtraktaten av 1924, men det har ikke nordmenn helt oppdaget. Og at Nordpolen er vår, at all oljen der egentlig er vår, men at det er noen som sniker seg inn på, blant annet russere. Vi hadde ikke under 400 år noen oppstand og betydning mot Danmark. Vi var et godt satellittfolk sammen med Danmark under København. Jeg tror den mest korrekte beskrivelse er at København behersket begge to. Derimot var det nok så mye murring i forhold til Sverige.
Til tross for at den dampkjøben hans kontroll over Norge var total og dyr, og den svenske stort sett innskrenket seg til felles konge og utenrikspolitikk. Man kan da si, hvorfor i all verden dette? Vel, jeg vil altså si at det har å gjøre med vår generelle holdning til det som er øst. Finland tror jeg vi hopper over. Jeg tror ikke vi har noe særlig forhold til det, med russere har vi altså da stemplet. Og øst på russere ligger da det som verre er. Jeg er japansk gift, og vår lille gutt Fredrik, når han gikk til skolen, så lå det en gjeng med skikkelige norske gutter bak snøflommen. Kineser, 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 og kastet snøball. Vel, vi dro fra Norge, og dro til Hawaii, hvor vi fant at man ikke tenkte på den måten. En enorm toleranse for alt og alle, unntatt Hawaii andre. De eide jo landene, og dem hadde man fortrengt. Vel, vi legger det til side. Jeg ser på den norske oppfatningen av jordkloden som sterkt underutviklet, og at det ville hjelpe enormt. Hvis man nå, 17. mai 2014, som står for døren, stiller det lille spørsmålet, hvorfor fikk vi 17. mai? Ja, det, kjære venner, fikk vi fordi russerne vant over Napoleon, og Danmark-Norge var alliert med Napoleon. Det var russerne som skapte oss krigen. Det var russerne. Hvis du har lyst til å lese dokumentasjonen på det, så er det faktisk slik at det som en berømt jødisk forfatter har kalt den boken som livet med stor L ville ha skrevet hvis livet var en forfatter. Leo Tolstojs Krig og fred. Les den boken. De ufattelige lidelser russerne gikk gjennom for å bestelle Napoleon. Det var vendepunktet i Napoleons bandittliv. Jeg gjorde meg nok så upopulær i Paris for en stund siden med å si at han vant alle slag og tapte alle kriger, og dette kallet franskene et militært geni. Men det synes jeg bruk av ordet geni. Moskva var vendepunktet, akkurat som Stalingrad for Hitler. Det lå mange russiske liv bak det. Invasjonen fra vest. Waterloo var sluttpunktet, akkurat som Berlin for Hitler. Det kom etter Kiel-freden, men i mellomtiden var freden klar. Og freden, som vi alle vet, bestod altså i at København måtte avstå Norge til Sverige, som klokeligen ikke hadde gått i allianse med Napoleon, til tross for at Russland hadde fratatt dem Finland i 1809, holdt seg nøytral. Danmark fikk et mellomlag, en liten bit av Tyskland. Og det som da skjer, jeg har fulgt med en del i opplevelser. Jeg finner praktisk talt ikke med et ord de russiske millioner som blant annet ga sitt liv for vår frihet, nevnt. Dette gjentok seg i 1945, en gang til. Da ble det drept 7-28 millioner russere, som et resultat av Hitlers invasjon, direkte og indre. Det var en rød armé som lykket inn i Norge. En rød armé rykket over grensen inn til Kirkenes. Der ble den stoppet nok så svårt nært etter Tana, Lakselv og slike ting. Hvem var det som stoppet den? Den norske regjeringen i London. Hva ville de? De ville at London og Washington skulle ta over. Kongen spurte London om de kunne sende tropper. Kronprinsen ble sendt til Washington om de kunne sende tropper. De sa at de hadde en del andre jobber å gjøre. Altså London var litt opptatt med Normandie og alt det der. Og hva Washington angår, så var de nok så opptatt med Italia, Sicilia og slikt. Russerne ble stoppet, og tyskerne fikk tid til å brenne hele Nord-Norge. Hvor kom takken til russene? Da 50 års seier over Hitler-Tyskland ble feiret i 1995, var Norge med på det. Jeg lyttet. Jeg hørte ikke noen takk. Derimot har jeg hørt nok så mye om det andre.
Nemlig at hvis Norge løfter et ord til kritikk mot USA, fortalte Knut Frydenlund, min gode venn, meg. At ambassadøren sa til ham at hvis dere kritiserer oss når vi er i vanskeligheter, er det ikke sikkert at vi vil hjelpe dere når russere kommer. De tre ordene der er bærepilaren i norsk politikk, og det er tø og sludder og rasisme. Jeg er rasende over det. Jeg føler en dyp skam. Russland er ikke på noen måte et perfekt land. Det er godt og vondt som alle andre land. Veldig mye kan sies, tilfellig kjenner jeg det temmelig godt. Og jeg vet hva som skjer akkurat nå. Jeg følger med i norsk presse. Jeg ser hvordan de dilter etter amerikansk måte å se det på. Og hvordan de er helt ut av stand til å ta inn over seg Russlands rolle i vår egen historie. Jeg vil altså da si at vi kan rydde opp i vår utenrikspolitikk. Det er ganske enkelt å strekke en hånd ut til dette kjempelandet.